Thank you.
Yeah.
Ramsberg med assistert av Oliver Isberg Ylve og Simon Mathias Sønderberg. Thank you.
Der inne i kampens 10 siste sekunder. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
parkering. Thank you.
Velkommen.
Samtidig for oss å holde oss spiller nummer 5, Ole Buss Martinsen, 5 minutter matchstraff. Are the ball coming in?
Mathias Zetterberg har assistert og spiller